Vi går tilbake til kartet, og vi ser jo at det kartet Gjøvik, det viser både X- og Y-koordinater, og de samles jo da i et senterpunkt her oppe, og da har jeg bare skrevet ned de. Så her har du både X og Y. Så hvis jeg tar og merker hele tegningen, alt som er i den her nå, og så legger representasjonspunktet bare på der. Jeg ser bakgrunnskartet var ikke helt riktig plassert. Men hvis vi gjør det, så kan vi gå ned og skrive i posisjon X og posisjon Y. Så kan vi skrive inn riktige verdiene og trykke på Enter. Og hvis vi da zoomer inn, så kan vi legge merke til på den lista på den målelinjalen rundt, så ser vi at da har vi fått riktige koordinater. Og da kan vi gå og bruke det hvis vi skal sette ut ting med en GPS eller noe sånt. Til den der bare legger jeg over på det leiret. Da ser vi jo at vi har fått alle dataene her inn på helt riktig på millimeters nøyaktighet utifra kartet. Og vi ser jo at vi kan trykke, her ser du for eksempel høydekurven, følger jo veldig godt. Og som jeg sa tidligere, så i det kartet her så var det kanskje 80 forskjellige høydekurver, og det tok kanskje 10 minutters arbeid og la oss si et kvarter da, og så få alle de inn. Nå kan vi skru av de forskjellige leire her. Vi kan bare la det, skal vi se, vi kan bare la det stå igjen. Bare eiendomskurver. Og da ser vi at vi har fått noen ringer, og det er vel en spesiell type kart da. Punkt. Vi kan også bare klikke på linjene og trekke inn riktig mål. Så ser vi at det kommer opp sånn. Og hvis jeg da skrur på bakgrunnskartet, så ser vi det sånn. Og da kan vi, ja, vi kan trykke på de to linjene for eksempel, så får vi ut koordinatene hvis vi eksporterer. Da må du ha TurboCAD Pro Platinum for å gjøre det her. Og da kan du enten lagre det som tekst eller CSV, men du kan også bare avbryte og kopiere de. Sånn, og lime det inn i TurboCAD. Det er to måter å gjøre det på. Du kan bruke den multitekst, hvor du kan, det blir liksom litt sånn, nesten som sånn Word, hvor du kan stille de litt mer inn på den måten, og du kan finne da en font, for eksempel Courier Ny, som har akkurat lik avstand, og så kan du fjerne de, og så kan du legge på at det er grensebolt og punktnummer og sånn. En annen måte, det er jo å bruke den vanlige teksten, og da kan du, ja, du kan bare skrive et eller annet, kan dobbeltklikke på den, og så kan du lime inn det oppe her. Den er kanskje litt lettere å jobbe med, og da kan du merke de sånn, og så kan du fylle ut da, og så gi det et sånt punktnummer hvis du har det, og da får du det opp på, skal vi se, ja, du, jeg bare klippte bort noe der, men du bare skriver på hva de forskjellige tingene er, og sier OK på det. Da får du det opp sånn som det her. Og hvis du lager blokk ut av det for eksempel, så kan du da forminske det og gjøre det akkurat på en veldig enkel måte. Nå har jeg bare lyst til å vise at du kan tegne opp et rektangel, og du kan si at du vil ha en linje som du bare trekker ut fra det rektangelet. Du kan ta en på toppen og en i bånd, og kanskje en og en til. Kan du dandere det her akkurat som du vil. Hvis du går på linjeforlenger da, så kan du trykke på linje og så snappe til nederst der sånn, så får du veldig fort opp. Den her kan du legge inn i, og den kan du skalere på den måten her. Hvis du har det som en blokk. Kan du skrive matrikkel her, og så kan du
Gjerne. Da du har fått laget den helt riktig, så kan du hive den inn og lagre den som et symbol. Jeg skal lage en ordentlig sånn da jeg vet nøyaktig hvordan den skal lages. Så kan vi lage et view ut av den matrikken der, og så kan vi lage et view over kartet. Og trekker vi bare over sånn og kaller den for tomt. Og så hvis vi da går ned på arket, og da kan vi sette inn de forskjellige viewene. Kan vi sette inn matrikkelarket sånn, og sette inn kartet sånn. Akkurat det matrikkelarket der kan vi jo faktisk da gjøre det sånn at den ligger fast der. Det kan vi da også se om vi får til. Men først må jeg vite nøyaktig hvordan en sånn matrikkelkart ser ut. For jeg laga tidligere så laga jeg bare målebrev, og jeg har laga en del tusen målebrev i løpet av de åra som jeg jobba med det. Men her ser vi at vi kan gå inn på den her og skru av de forskjellige leirene, og da kan vi få det akkurat sånn som vi vil. F.eks. sånn. Vi kan også stille målestokk, da. Nå har jo regjeringa kommet med forslag om at du skal bryte det kommunale eiendomsmonopolet. Sånn, og da er det kanskje mange landmålere som blir redde. Men jeg vil heller tenke at nå får dere en kjempestor mulighet til å starte deres eget firma, bli deres egen herre. Så hvis en eller to eller tre slår seg sammen, så kan dere starte et firma. Og det dere trenger, det er jo en GPS og en totalstasjon. Du må ha et program som kan håndtere dataene. Dere må ha et regnskapsprogram. Dere må ha CPOS. Eller må dere ha base, da. Dere må ha et fakturaprogram, som jeg sa. Og ja, kanskje Word. Da har dere det dere trenger. Og alle dataskjemaer og alt det dere trenger, det finner du jo inne på Statens kartverk. Der finner du alle rekvisisjoner og nabovarsel og alt det dere trenger. Men jeg vil si litt mer om TurboCAD. Vi har et nybegynnerkurs som starter 11. til 13. januar. Det har vi i Langsjøen. Og da ja, nå bare drar jeg litt videre ned her. Vi selger jo TurboCAD både til hustegning. Der har vi tilpassa med norske vegger, dører og vinduer, tak og tilpassa det veldig. Brukt mange år på det. Men vi selger også til møbelfabrikker og mye til mekanisk industri. Men tilbake til landmåling. Hvis dere skal starte et firma, så kan dere bare se på de prisene som det offentlige opererer med. For å måle opp en tomt på over 500 kvadratmeter, det er 23 000 kroner i min kommune og i grenlandskommunene. Det er veldig mye. Personlig så har jeg sagt at jeg tipper at det er kanskje et 4 timers arbeid. Og jeg snakka med en landmåler nede på Sørlandet, og han sa ja, han klarer to om dagen. Og da mener vi helt fra saksbehandling, utsending med varsel og gjennomføre kartforretning, bolte og måle og lage da matrikkelbrevet. Så det er viktig at vi tenker på det allerede nå. Hvis du tenker 10 000 kroner, så skulle du kunne tjene gode penger på å ha et sånt firma. Som jeg sa, du kan laste ned gratis testversjoner av TurboCAD. Og du kan anbefale at du laster ned først TurboCAD Deluxen. Du kan bruke den en måned, og så kan du laste ned Pro Platinum etterpå, så kan du bruke den en måned. Og hvis du da jobber, og hvis du da hadde vært medlem, så hadde du fått norsk videoopplæring, og vi kan hjelpe deg sammen med det her, da. Da du har kjøpt. Hvis du går inn på gallerier her, så kan du se liksom ting som kan tegnes med TurboCAD. Men dere skal jo jobbe med landmåling, og da må dere også huske på at det er ikke bare eiendomsmåling, men det skal måles opp for masse, for entreprenører som trenger å måle opp på utbygging av veier. Det er veldig mange ting som dere kan måle opp i tillegg. Vi selger jo også den Leica, rimelige Leica
S910, den koster 17 000 kroner, og da kan du måle inn den og ta dataene rett inn i Turbokad. Og vi selger jo også Lima VVA. Det er et vei-, vann- og avløpsprogram som passer godt sammen med Turbokad. Turbokad leser jo også sånn lasermålte punktskyer. Jeg prøvde meg på en med en på 5 millioner og en på 50 millioner. Altså lidarmålinger, og her kan du ta de inn og snappe og liksom, du kan bruke Turbokat til alt mulig. Det er så enormt fint program. Og så koster det, som jeg alltid har sagt tidligere, det koster ifra en tiendedel til en femtedel av tilsvarende program. Så alle kommuner som er interessert i å spare penger, de bør bruke Turbokat. Her er jeg inne på kartverket, og her ser du at du kan laste ned da alle de forskjellige typene skjema. Her har jeg den som heter High Target, og jeg så litt grann på den. Og jeg ringte forhandleren, og han fortalte da at den GPS-en den kosta fra ca. 60 000 kroner. Og den kan du lagre da som DXF, ta det rett inn i Turbokad, og begge veier. Etter hva jeg har forstått, så det skal vi ta oss og sjekke opp litt mer. Så hvis myndighetene tilrettelegger og vil at ting skal bli rimeligere her i dette landet, så gjentar jeg. Så det du trenger, det er en GPS, det er en totalstasjon, kartprogram, et fakturaprogram, CPOS og ja, kanskje noen andre ting. Og hvis en skal bygge et hus eller en boligblokk eller noe sånt, så utgjør materialene bare en bitte liten del av totalsummen. Men pga. veldig mye unødvendige krav og regler og sånn, og utbyggere som skal tjene i alle ledd, ofte sånne store firmaer, så ender jo sluttprisen ofte med det tidobbelte. Tenk på det. Og det er vel egentlig ikke så vanskelig å forstå at hvis en bolig eller leilighet koster veldig mye, så må eieren ha en veldig høy lønn for å kunne betjene gjelda. Og hvis nordmenn, da, alle har en høy lønn, ja, så kan ikke norske bedrifter konkurrere mot lavkostland. Så derfor så syns jeg alle burde jobbe for å prøve å få gjort ting rimeligere her i dette landet. Så håper jeg at de som skal bestemme de nye reglene nå, passer på at lobbyister og de GIS-leverandørene og at kartverk og kommunene ikke kommer med masse unødvendige krav og tulleting som ender med at alt blir veldig dyrt. De bør heller tilrettelegge og samarbeide med de som kan gi rimelige løsninger. De bør legge til rette sånn at en slipper sånn typisk norske utvekslingsformater som f.eks. SOSI, eller at det skal være spesielle databaser som er veldig kostbare løsninger. Og kartet fra Infoland bør jo bli veldig mye rimeligere enn hva det er i dag. Turbokad, det har jo alt det du trenger. Og så er det jo bare kjemperimelig. Det er ingen som kan konkurrere med ytelse og pris mot Turbokad. I hvert fall ikke som jeg vet om. Og vi har heller ingen andre årlige avgifter som vil trykke deg ned. Du kan være medlem, betale medlemspris på 3000. Så kan du frivillig, hvis du vil, så kan du sende oss en mail og så si at du vil oppgradere. Vi oppgraderer ikke uten at noen har spurt om det. Og det er veldig viktig å få ned utgiftene da en skal starte et firma. Så bare tenk over det her. Og så takk for at du så på videoen, og ha det bra.